Og jeg tror jeg sier velkommen jeg også til Dixi kveld og til arrangementet Ta vare på hjernen. Når vi skal ta vare på hjernen, så tenker jeg at det viktig først å bygge opp en god hjerne. Audrey van der Meer, professor i neuropsykologi ved Institutt for psykologi på NTNU. Du leder laboratoriet som driver med forskning på utvikling av hjernen, og forsker spesielt på hjernen til små barn. Da jeg kom på jobb på fredag, så åpnet jeg mailen, og så kom det en mail om at på forskning.no så var nå hovedsaken som følger. Vi har misforstått spedbarnshjernen i generasjoner, og det viste til din forskning. Hva var det du mente med det? Ja, jeg har i mange tiår vært veldig opptatt av at vi ikke må undervurdere de aller minste. Fordi vi tror at de har en umoden hjerne. Og så er de aller minste rett etter fødselen allerede så mye flinkere enn vi tror. For eksempel så husker de lyder og stemmer og sanger til og med fra fostertiden, den tiden de var i magen. Og de klarer etter 48 timer å plukke ut et ammelegg som er brukt av mor blant 15 brukte ammeinnlegg. Ja, så de lukter seg frem til mor. Og ikke minst så kan de, minutter etter de er født, så kan de imitere både ansiktsuttrykk, som, slik som å rekke tunge, og gester, åpning og lukking av en hånd. Og det er ikke bare å kunne imitere når du er nettopp født, og alle disse flukthormonene som fortsatt raser gjennom blodet, gjør at spedbarnet er veldig våkent den første timen etter det er blitt født. Og så kan du da, når en forsker stiller seg foran spedbarnet og rekker tunge, for eksempel, så må spedbarnet, for å klare å imitere dette, så må de jo ha godt syn. Og i tillegg så må de da kunne rekruttere de musklene som gjør at tunga rekker, eller hånden åpner og lukker seg. Så det er jo helt fantastisk. Så de aller minste er mye flinkere enn vi tror. Og det stemmer at de ser jo litt klumsete ut i bevegelsene sine. Men det er ikke på grunn av at de har en umoden hjerne. Det er fordi de er født med litt uheldige kroppsproporsjoner. For eksempel for å romme den store menneskehjernen, så har de et stort hode som tar opp en kvart av totale kroppshøyden. Og de har jo en ganske så lubben kropp, fordi vi ikke har pels for å holde på varmen, slik som apebabyer for eksempel har. Og så i tillegg så har de svømt rundt de siste 9 månedene i fostervannet, og der er jo effekten av tyngdekraften mye mindre enn på land, slik at de ikke har hatt anledning til å bygge muskler som er sterke nok til å løfte disse tunge armer og bein mot tyngdekraften. Og derfor ser de litt klumsete ut, men de er faktisk mye flinkere. De er fascinert av ansikter. De aller første armbevegelsene er faktisk viljestyrte. De er ikke bare spontant veiving med armene, men vi har jo forsket på dette, og vi har festet små vekter til håndleddene som trakk armene borte fra ansiktet. Og da jobbet disse nyfødte spedbarn kjempehardt for å holde dem i synsfeltet. Så de begynner fra dag 1 å liksom lære øye-hånd-koordinasjon og bygge opp øye-hånd-koordinasjon. Så det er faktisk ganske lurt å for eksempel klistre noen bilder i barnesengen eller ha en uro over senga, slik at de kan
rekke og strekke og lære om sin egen kropp og prøve å få tak i disse lekene for å lære seg øye-hånd-koordinasjon. Ja. Jeg synes det var litt artig å høre, fordi at jeg tenker at mange av oss har, når vi har fått våre nyfødte babyer, så har vi jo tillagt dem veldig mye tanker og meninger. Mm. Jeg husker min sønn, første sønn, han var 2 timer sikkert, når jeg skulle drikke et glass saft, og så så han på meg, og jeg tenkte, jeg tilla han at han tenkte at skal hun drikke saft og ikke holde meg nå? Og det der preget min adferd i ganske mange uker fremover. Og så begynte jeg, så har jeg etter hvert skjønt at nei, men det var jo bare, hva er så tullet? Men og så har jeg lært at som foreldre så tillegger vi ungene mye mer klokskap og kunnskap, og vi snakker med dem, og det er egentlig bare tull. Men det sier du at det er ikke tullet likevel? Nei. Jeg synes det er omvendt at vi undervurderer dem. Ja. Og det synes jeg er så synd, fordi hvis du ikke forventer viljestyrt atferd eller hensiktsmessig atferd av et spedbarn, da prøver du heller ikke å utfordre barnet, eller du ser med andre øyne på det samme barnet. Og ikke sant, særlig i den første tiden er jo mye jobb og lite søvn, og da tror jeg det hjelper litt hvis du skjønner, hvis du innser at din egen baby faktisk er en et kompetent individ som kjenner deg ved lukt og syne, og som elsker og som du kan leke med og som du kan ha en forhold med fra første stund. Mm. Men vi er kanskje der at vi intuitivt tenker det, men så har helsesøstre og helsedirektoratet og forskerne sagt oss at det ikke er sånn. Ja, det er kanskje ikke forskere, fordi nei, de siste 40 årene, særlig i utviklingspsykologisk forskning, har da vist alle disse kompetente egenskaper som de aller minste faktisk har. Og tenk litt på det første smilet som ofte blir bortforklart av sykepleier og lege og helsesøster som bare luft i magen. Men det er faktisk at de smiler med hele ansiktet, både med øynene, kinnene, munnen, øyebryn. Og det er et ekte smil som du ikke trenger å bortforklare. Men vi er så vant til å tenke at våre spedbarn er født med en umoden hjerne og med et umodens sentral nervesystem, at de ikke er i stand til å vise bevisst smileatferd. Hvor kommer den ideen fra? Fordi at jeg har sett du har skrevet noe om at i andre kulturer er man mye mer opptatt av å stimulere. Så hvor kommer det fra, og hvor er det begrenset til det at man tror at de er så umoden? Ja, det er kulturelt betinget veldig mye, ikke sant? Så fort man, når man jobber i utviklingspsykologi, som jeg gjør, og man jobber med spedbarn, så kommer jo før eller senere det spørsmålet opp. Er de født sånn, eller blitt sånn? Arvmiljø. Og i vår del av verden, så er vi veldig, tenker vi veldig modning, og at utvikling skjer uavhengig av hva som skjer rundt barnet, uavhengig av omgivelsene og uavhengig av erfaringene barnet får oppleve. Mens i andre kulturer så er det stritt motsatt. Da tror de at de rett og slett må lære barna sine alle de milepalene, som det å sitte, stå og gå, og bruk av skjei, pottetrening, for ellers så vil de havne i en rullestol, rett og slett. Ellers så vil de ikke utvikle seg på normalt vis. Mens hos oss er det motsatt. Her er det alle barn skal få lov til å utvikle seg i sitt eget tempo. Det kan rett og slett være farlig å prøve å skynde frem utvikling. Du må ikke sette barnet i en sittende stilling før det er klart for å
komme i denne stillingen selv, fordi du ødelegger barnets rygg. Mm. Du skal ikke ha dem stående i fanget før de klarer å bære sin egen vekt, fordi de blir hjulbeint. Og, ikke sant? Så det er veldig mye sånn pekefinger. Og du skal heller ikke presse dem til å sitte på pottet. Fordi da kan du til og med ikke bare fysisk skade dem, men da kan du også psykisk skade dem. Så det er mye sånne myter som er veldig innflytelsesrik, og det er veldig givende på en måte å se hvordan de behandler ting i barn i andre kulturer. Fordi der har de mye, der undervurderer de mye mindre disse små. Hvorfor har vi fått så mange sånne myter da? Ja, det er det ingen som vet. Fordi også der er det mange, mange myter. For eksempel at barn skal ligge fastspent de første to år av livene sine for å unngå å bli krom i ryggen. Ja, ja. Så det er mye rart som skjer, og Det verste på en måte er at i labben vår så møter jeg jo mange unge mødre med babyer. Og jeg merker at i de siste 10-15 årene at de har blitt så mye mer usikre på seg selv som oppdragere. Ja. Og i dag er det jo svigermor sier en ting, bestevenninna sier noe annet, så går de på internett, og så står det enda noe annet. Og de stoler ikke på sine egne oppdragelsesevner lenger. Nei, så stoler ikke på egen intuisjon. Nei. For da er vi jo litt inne på det, tenker jeg, med du sier jo noe om at de er faktisk så intelligente som vi foreldre tror med en gang de er født. Ja. Og så kompetent. Og det betyr at de kan lære ting, og du sier at det ikke er farlig å stimulere dem for tidlig. Men motsatt, er det farlig å ikke begynne å stimulere dem for tidlig? Fordi at der tenker jeg at det kommer inn dette stresset med hva er riktig stimulering av min baby? Mm. Ja, jeg synes, ikke sant, det er jo veldig mye som skjer i hjernen, særlig det første året. Mm. Aldri senere i livet lærer vi så mye på ett år som vi gjør i det første leveåret. Mm. Og vi har da fått disse elektrodeheter som tillater oss å studere hva som skjer inni hodene til barn når de utvikler seg. Så det er kjempespennende. Ja, for det har vi sett bilder på nett hvor de har sånn nærmest badehetter, hvor du leser av hjerneaktiviteten. Mm. Ja. Mm. Og så det første leveåret så fordobles hjernens størrelse og vekt. Ikke sant? Og nervecellene i hjernen blir både flere, de blir mer spesialiserte, og de danner flere koblinger med hverandre. Og da er det snakk om opp til 1000 nye koblinger i sekundene de første tre leveårene. Så det er på en måte om nettverk i hjernen, de begynner på en måte som kronglete stier i skogen, og så gjennom erfaringene og stimulering en baby får, så blir disse kronglete stier autobaner med flere kjørefelt som raskt transporterer store mengder med informasjon. Ikke sant? Og da må man liksom bruke disse etablerte nettverk, fordi ellers så vil de forsvinne igjen til fordel for nettverk som ikke blir brukt. Ja, så det er, ikke sant, disse nettverk som etableres tidlig i livet, de tar barnet med seg. Ja, for ikke sant, så du sier noe om at det er lurt å etablere mye nettverk det første året, for da kommer det ikke inn dette begrepet plastisitet også, da. Jeg lurer på om du kunne forklart det litt sånn enkelt folkelig, det med at hjernen er plastisk. Ja, hjernen er åpen og formbar, og den har evne til å tilpasse seg omstendighetene eller omgivelsene.
Og hjernen til de aller minste mellom 0 og 3 år mest plastisk. Ja, kan mest forme. Størst plastisitet. Mm. Ja. Ja. Så da er det liksom, da er det litt synd å tro at utvikling vil skje uansett. Fordi du kan liksom hjelpe barnet og utvikle disse nettverk. Og et av våre største funn det at utvikling av krabbing virkelig setter hjernen i gang. Og det ikke så rart, fordi når man kun i stand til å ligge flat på ryggen og stirre opp i taket, så trenger man ikke avanserte nettverk i hjernen for å bedømme retning og avstand og fart og når ting kommer til å treffe deg. Mm. Men så fort barnet klarer å krabbe, så blir det med en gang mye viktigere. Så som foreldre så det kanskje lurt å hjelpe dem å komme ut av den litt kjedelige ryggleie. For å få mer stimulering, ja. Fordi så fort de klarer å krabbe og begynne å utforske verden på egen hånd, så vil det også triggere liksom den kognitive utvikling, fordi det veldig vanskelig å forstå begrep som under og over og bak og foran, når man ikke kan dra dit og se hvordan det ser ut. Ja, det høres jo logisk ut. Men da blir det sånn at da må du som mamma eller pappa, mamma og pappa, stimulere den der babyen din enormt mye. Da blir det jo et stress. Blir det ikke da sånn at, er det ikke derfor de så usikre, disse mødrene som kommer på labben din? Nei, jeg tror ikke. De fleste foreldrene, de kan dette jo intuitivt. Ja. De, ikke sant? Men for eksempel å legge barnet i mage, gi barnet litt magetid fra fødselen av, slik at den kan bygge opp nakkemuskler som sterke nok til å holde opp på hodet, da kan de begynne å eller få øye-hode-koordinasjon og etter hvert øye-hånd-koordinasjon. Mm. Ikke sant? Og bære barnet i en oppreist stilling i en bæremeis eller bæresele er jo også veldig bra trening uten at det koster så mye. Ja. Men igjen, da får vi barnet bære hodet selv. Ja. Og babysvømming er jo kjempefin trening eller stimulering, ikke på grunn av den dukkinga eller balansere med strake bein, men på grunn av at det er mye, det handler mye om ansikt mot ansikt kommunikasjon, og i det varme vannet er jo den lubne feite kroppen litt mindre vanskelig å få kontroll på. Og, ja. Og så er det en aktivitet som er både artig for foreldrene og den nye babyen. Men du sier at det handler jo om det der, Anne, øyekontakten. For spørsmålet mitt litt sånn, hold det med litt sånn intuitiv kos og lek og glede, eller må du gå på babyyoga, babysvømming, babysynging, babylesing, babydancing, babytrening? For noen blir jo fryktelig sliten av det der. Ikke sant? Ja. Nei, det ikke meningen. Og igjen, de fleste foreldrene, de vet hva som, ikke sant? Og de små, de gir jo tegn fra seg når det blitt nok. Når de blir overstimulert, da ser de bare bort. Ja. Og de vil ikke mer. Eller de blir urolig. Mm. For du sier at det veldig godt at, språktrening, ikke sant? Man skal ikke kalle det for språktrening, men snakk til barnet ditt helt fra det bittesmå. Mm. Ikke sant? Det kommer jo ikke til å uttale sine første år for om et år, men likevel, ord for om et år, men likevel er det veldig viktig å snakke til barnet ditt. Ikke tro at det ikke lønner seg fordi de har en umoden hjerne, men å snakke og fortelle hva du holder på med. Nå skifter jeg bleie, og vi tar på de grønne sokkene. Det er ikke bortkastet energi, det er en investering. Mm. Men da sier du noe om at det at man aktiv sammen med ungen sin i hverdagen intuitivt, det holder det også. Man trenger ikke gå på alle de aktiviteterne. Nei. Og så har du sagt at det ikke farlig å begynne å stimulere og la dem sitte og så videre. Men hvor nødvendig det, tenker du? Er det noen studier, forskning på det at du har begynt å trene tidlig, det at du har gått på babysvømming og suttet tidlig og krabba tidlig, ser man det igjen når man 7 år og 10 år og 15 år og sånt?
Er vi kommet så langt at vi vet noe om det? Vi har ikke kommet så langt, Nei. Men vi har nettopp blitt ferdig med en studie hvor vi har sammenlignet babyer som ble ekstra stimulert fra fødselen av gjennom babysvømming eller babymassasje eller andre ting, og sammenlignet med vanlige babyer som fikk en vanlig oppdragelse. Og så finner vi at allerede ved 5 måneder, og også ved 1 år, så prosesserer de ekstra stimulerte babyene bevegelsesinformasjon, slik som retning og avstand og fart og sånne ting, fortere og mer effektiv enn vanlige babyer. Ja, var de da babyene det vi kaller randomisert, at foreldrene fikk ikke velge selv, de fikk beskjed om å stimulere mye eller lite. Nei, vi rekrutterte dem fra pirbadet. Fra pirbadet, ikke sant? Så det var litt privilegierte babyer utgangspunktet. Ja. Ja. Ja, og jeg tror heller ikke at 1 time babysvømming i uka gjør så mye, men jeg tror det har heller med å gjøre at disse foreldrene som tar sine babyer til babysvømming, på babysvømming, de mener intuitivt eller at det er en fin aktivitet å holde på med sammen, og de er heller ikke så redd for å bære babyen i en oppreist stilling eller for å la dem bære vekta. Og så er de kanskje mer aktive ellers også, så det er mange forstyrrede faktorer, men det blir jo veldig spennende å se når de der ungene blir 5 og 7 og 10 og 15 og 20. Ja, for tiden er de bare 1 år. Ja, ikke sant, så vi må bare vente tålmodig. Men fordi at jeg er litt opptatt av det med stimulering, fordi at vi har jo nå en generasjon som går på ungdomsskole, videregående, og er begynt i tidlig ungt voksenliv. De har jo vært mer stimulert med babysynging, babysvømming, alt det der, enn noen andre, og de har gått i barnehage, og de hadde pedagogisk opplegg, og de har hatt et godt opplegg i skolen. Men det er jo ingen, altså de har det jo ikke bedre enn noen andre, de er jo, rapporterer jo mer sykdom enn noen gang tidligere. Generasjon prestasjon. Ja, så jeg tenkte at vi skal få neste gjest opp på scenen nå, som kan noe om dette. Steinar Krokstad. Velkommen, Steinar. Tusen takk skal du ha. Du er professor ved Institutt for samfunnsmedisin på NTNU. Og så er du allmennlege og psykiater, og har i en årrekke ledet forskningsavdelingen ved HUNT, helseundersøkelsen i Nord-Trøndelag. Og nå leder du noe som heter Folkehelsealliansen i Trøndelag. Ja. Så jeg tenker at du vet veldig mye, både ut fra enkeltmøter med pasienter og personer, og over tid, hvordan livet til unge mennesker i hvert fall Nord-Trøndelag, men også generelt, har utviklet seg. Kan du si noe om det i forhold til dette? For vi leser i adresseavisen at ungdommene nå er så deprimerte og har det så trist og vondt. Ja, det er jo en litt bekymringsverdig trend. For eksempel, vi samler inn data fra 10 år til 10 år. Og i løpet av 10 år så skjer det ofte endringer i folkehelse. Og det er jo for så vidt fascinerende i seg selv hvor store endringer det skjer. Ikke sant? Vi har jo nedgang i hjerte-karresykdom. Med passert år 2000 så snudde blodtrykket i befolkningen og gikk nedover. Og vi har jo hatt en betydelig økning i KMI, da, eller i andel fedme, så det skjer store endringer i befolkningen. Men den aller tydeligste endringen vi har sett nå de siste 10 årene, det er en økningen av rapportering av psykisk stress hos ungdom og unge voksne. Og det er når du setter og ser på data, så ser du ganske markant hos eldre, så bedres den psykiske helsa og livskvaliteten. Hos ungdom og unge voksne, så forverres det. Så for 80-90-tallet så var det sånn at det var en økning av depresjonsplager fra de unge og oppover i livet, og det tenkte vi at det kan vi forstå, altså livet, ikke sant, kan vi tøffere, folk blir syke, og når de blir gamle så blir det en del problemer med helse og sånne ting, og så er risikoen for å bli deprimert litt større. Men nå er altså det snudd. Så unge kvinner er de som rapporterer mest depresjon, sammenlignet med alle grupper helt opp til 80. Så det er et snodig fenomen egentlig, og sterk utvikling hos ungdom da. Ja. Men hvordan henger dette sammen da? For det er jo ingen som har hatt det så bra og vært så godt stimulert som disse som er unge voksne i dag. Ja,
Nej, alltså hänger det samman eller är det helt tillfälligt? Nej, jag tror kanske att vi börjar och förstå vad som är i färd med att ske då för att den starka ökningen har vi fått speciellt i sia 2010-2011. Och hvis du tänker på vad ungdom, vad slags adferdsändring har ungdom blivit utsatt för, ikke sant? Och det handlar om det. Ja, tänker att det är det. Ja. Så det är en usedvanlig intressant film som ligger ut på Netflix som heter The Social Dilemma eller Det sociale dilemma som kanske folk på titta på. Mm. För att vi hör ju ungdomen snacka om stress och press. Och vad är det egentligen, ikke sant? Det är vanskligt att förstå det som sker i ungdomsmiljön, vart på när du har passerat 60 och grå håret. Förstår inte så mycket av det, men det är någon det ungdomen presses in i adverdsmønster av sosiale medier og gaming og den industrien som ønsker å påvirke ungdommen. Og det er nok noe vi må ta tak i. Da. Så den økningen i psykisk stress hos unge, det må vi begynne å gjøre noe med. Ja. Mm. Men du sier mobiltelefoner og gaming. Mm. Ser dere på at det har kommet samtidig, eller vet dere noe mer at det faktisk er det som er årsaken? Ja, altså forskningsmessig så er det jo litt trikket, for vi kan jo ikke sette opp et randomisert forsøk og sånne ting, ikke sant? For her er faktisk ting som ungdom, alle ungdommer blir utsatt for, mm. men det er en del forskning som begynner å bli ganske tydelig på at det handler om. Altså sosiale medier og den nye måten det sosiale spillet pågår. Handler det om det at man alltid er eksponert og på, at du ikke har noen frirom, eller handler det om at man har mindre menneskelig kontakt, eller for hva skal man gjøre for å bedre det? Ja, det handler nok om alt det du sier. Det første er jo at det er mindre menneskelig kontakt, og ungdom søver mindre om natta, for det at, ikke sant? Og det er noe som peker på at før så mobbing har jo, utestengning har jo bestandig vært der. Men det var kanskje mens du var på skolen, ikke sant? Og så kom du hjem, og så hjem til mor, ikke sant? Og ble beskyttet av sånne ting. Men i dag så må du forholde deg til, så blir du utestengt i dag, altså det de kaller ghosting. Ghosting. Blir du ghostet i dag, så er du ghostet 24/7. Ja. Ikke sant? Så det er ganske tøft da. Samtidig så er jo det med, Per Fugelli snakket om at vi har et samfunn som drives av de olympiske idealer. Mm. Du skal bli flinkere, raskere, du skal ha mer utdanning, du skal gå fortere, mer effektivitet. Ikke sant? Det er et forferdelig stress og et nesten uoppnåelig krav til utseende, til funksjon og så videre. Så jeg tror det er i det ungdommen snakker om når de snakker om stress og press. Ja, for de har jo alle muligheter. Ja, nettopp. Så da er det bare din egen feil hvis du ikke lykkes. Mm. Ja. Så det blir en individualisering av samfunnsproblemet egentlig. Mm. Men der kommer det inn dette med folkehelseaksjon. Ja. Kan ikke du si litt om det? Jo, så hva skal vi gjøre? Ja. Og klart at det er jo et kjempekomplekst fenomen, og det må gjøres nå på mange fronter. Det må gjøres nå politisk, det må gjøres nå ved behandling i hele samfunnet. Men hva kan vi ta tak i? Mm. Hva kan du, vi ta tak i? Og egentlig så var det ganske vanskelig for en psykiater, ikke sant, å lede av folkehelseundersøkelse og se psykiske plager øke. Og så har folk kommet med, hva skal vi gjøre da? Ja, hva skal jeg gjøre? Og så hvis du spør folk, hva skal jeg gjøre for å ta vare på helsa di? Så sier folk, fem om dagen, grønnsaker og frukt, ikke sant? Ja, jeg har 10.000 skritt, ikke sant? Ja. Og Serg har jo laget pai, ikke sant? Ja, så det mye sant. Ja, men hva skal jeg gjøre for å ta vare på den psykiske helsa di? Da ble jeg liksom litt stilt da. Men så oppdaget vi da at i Australia så har de utviklet et sånt folkehelseprogram for bedre psykisk helse. Som da heter ABC. Ja. Vi kan kalle den ABC-en til bedre mental helse. Og det er jo et akronym da, som står for ACT, BELONG og COMMIT.
Ja, nå må du oversette også. Ja, ja, jeg må oversette. Ja, vi må gjøre det. Liksom. Ja, ja. Jeg blir litt stresset, så husker vi ikke hvert. Ja, og så har vi liksom suttet og kvernet. Hvor skal vi få i tre ord på A, B, C? Ja. Og, nei, vi har gitt opp. Så jeg skal komme tilbake til hva vi, vi prøver å løse det da. Okay, men altså, det betyr noe, gjør noe aktivt, gjør noe sammen, og gjør noe meningsfullt. Og det viser seg at de tre tingene der fanger veldig mye av det som skal til for å ha et bra liv, for å ha god helse. Og vi ser det spesielt hvis folk begynner å slite og, bli, og ikke minst blir syk. Så når jeg sitter i psykiatrisk poliklinikk og møter folk som er syk, så det som er typisk, det at de har blitt passivisert, de har blitt isolert, altså de orker ikke, klarer ikke, tør ikke være ut, og de har blitt passiv, og de har sluttet med det som egentlig gir dem glede. Ja. Sånn at og det med commitment gjør noe som er meningsfullt for deg. Og vi som er heldige og er friske, vi, mange fleste av oss, held nettopp på med sånne ting. Ja. Så det er ikke noe hokus pokus, det er helt alminnelige ting. Ja. Jeg spiller i store band. Ikke sant? Du spiller i store band? Ja, noen synger i kor, noen er i Røde Kors, noen er frivilligheten, ikke sant? Men det er faktisk sånne aktiviteter vi snakker om, og som faktisk er viktigere for oss enn hva vi kanskje tror da. Men det er klart at når folk har deltatt i samme kor i 30 år hver torsdag, så må det være noe, tenker jeg. Ja. Da er det viktig. Du tror det er mer enn bare sangen da? Ja. Så det er noe med det. Sånn at altså, for å sørge for de gode mentale helse, enten du er frisk, slit eller syk, og ikke minst hvis du begynner å slite og syk, ikke sant? Du må ta vare på deg selv med å passe på, så at du kan aktivisere deg i et eller annet, og veldig gjerne at det er noe sosialt som skjer, og også veldig gjerne engasjere deg i noe som er meningsfullt da. Ja. Enten med at du bidrar til fellesskapet på en slags vis, eller at du holder på med noe som du oppnår, som du følger tilbake. Dere har sagt, jeg skrev noe om dette på LPI-serien, Hodebra. Det er en sånn nettside eller app, eller noe sånt. Og så snakker vi med kommunikasjonsfolk, ikke sant? Vi hjelper med ABC. Ja, hva er det? Det er egentlig ACT Belong Commit. Ja. Egentlig, nei, her er det for dårlig. Vi må, hvis vi skal gå ut til folk og informere, så må vi bruke deres fag. Og da har vi da kommet opp med det begrepet som heter hodebra. Ja, for det har jeg sett å komme opp litt på Facebook. Så vi hadde en aksjon, hodebra-aksjon i påska og så videre, ikke sant? For å gjøre hodebra kjent. Og man kan gå på hodebra.no og så. Men altså, det som er hodebra er da gjør noe aktivt, gjør noe sammen, gjør noe meningsfullt. Så hodebra er altså ABC, men det er branding-navnet. Jeg var inne og så på det, og det så blant annet at det var et eksempel at du kunne spille Super Mario. Dataspill er helt greit, fordi at det kan være god rekreasjon for noen, bare du ikke gjør det hele tiden og hele natta. Ja, det er noe med dosen her da. Ja. Og så var det også det at du kunne, for eksempel det å sitte og bare se på en elv som renner, eller se på et tre i skogen, eller noe sånt også. Ja. Det bør ikke være sånn overstimulering hele tiden. Nei. Men på en måte passe på at du tar vare på deg selv i din grad, at du får held på med ting som gjør deg godt da. Ja. Så ta vare på seg selv. Ta vare på seg selv, Ta vare på hjernen da. Ja. For hjernen begynner å spinne på stresse for mye. Men så er det av og til at man blir syk, at man trenger noe hjelp. Vet du jobber mye med metakognitiv terapi, som handler litt om hvordan man tenker. Ja. Metakognitiv terapi, det høres noe så fint ut da, men det handler egentlig om hva du har i tankene dine i løpet av en dag. Hva er det du faktisk tenker på i løpet av en dag, og det er usedvanlig viktig for hvordan du har det. For hvis det inni den tenkningen er mye tanker om hva som kan gå gærent, så blir du veldig urolig, ikke sant? Og i verste fall så utløser det angst. Og er det mye tanker om hva du skulle ha gjort, hva du burde ha gjort, at du har gjort noe feil, så påvirker det deg følelsesmessig, og man kan i verste fall bli deprimert av det da. Sånn at metakognitiv teori viser at hva du bruker hjernen din til i hverdagen er veldig viktig for psykisk helse.
men også for kroppen din og hva du gjør da. Så det, så da vi inne på hva er det lurt å engasjere hjernen i. Ja. Mm. Og da vi tilbake til ABC og hodebladet, ikke sant? Ja. At, for hvis du engasjerer deg et eller annet som oppdager deg, som du synes meningsfullt, så bruker du automatisk hjernen din til å tenke på det. Og da blir det mindre plass til det som du ikke bør tenke på. Som du ikke bør tenke på. Ja, eller som rett og slett uhensiktsmessig å tenke på, for at du blir dårlig av det, eller risiko for å bli dårlig av det. Hvordan finner du rett balanse? For du må jo, kan ikke gi blaffen i alt, du må jo bekymre deg litt. Når du kjører bil, så må du tenke at nå må jeg kjøre forsiktig, for det kan komme en unge over veien. Ja. Hvor finner du den rette balansen der? Ja, det et godt spørsmål, det. Ja. Vi har jo studier som viser at hvis du bekymrer ingenting, ja, så har du litt høyere dødelighet, for da du for uforsiktig. Ikke sant? Ja. Ja. Så det må så litt. Men ikke sant, altså det med å bekymre seg er jo noe helt menneskelig, naturlig, som et overlevelseinstinkt. Altså det er jo lurt å passe seg for noe. Ja. Men noen er sårbare for at det blir rett og slett overdose da. Mm. Ikke sant, du blir bekymret for mye, og ikke sant, og det blir så overdreven risikotenkning at du begynner å bli urolig hele tiden, og stress, og ikke får til det du har lyst da. Mm. Så da blir det rett og slett for mye, og da må man begynne å tenke på om man kan begynne å bruke noen teknikker eller noe selv da. Og passe på seg selv med å engasjere seg i noe som er positivt. Jeg tenker at nå har vi jo snakket om den der friske, nyfødte babyhjernen med et enormt potensial, og det er helt trygt å stimulere den, vi trenger ikke være redd for det. Og så hvordan vi som voksne kan ta vare på oss selv, unge voksne, og vi som ikke er så unge lenger også. Mm. Men etter hvert, så, når vi lever lenge nok, så blir vi jo gammel. Og da blir jo den hjernen sånn som kneleddene og alt annet, blir jo slitt. Mm. Og jeg tenker at det er interessant å få å høre litt, og hvordan kan vi hindre at forfallet kommer for tidlig. Ja. Vi har jo lært om at, altså, i forhold til hjertekar og alt det her, hvordan vi skal trene. Mm. Men hjernen, den lar vi liksom bare skure og gå. Vi vet alle at vi må trene på andre måter. Så vi skal få en Gøril Rolfsen Grøntvedt også her. Velkommen, Gøril. Tusen takk for det. Gøril, du er overlege spesialist i nevrologi på St. Olav. Ja. Og så er du stipendiat på Kavli-instituttet. Ja. Og forsker på Alzheimer-sykdom. Ja, stemmer. Og det skal du få si noe om etter hvert. Ja. Men det handler jo blant annet om dette med kognitive funksjoner. Så jeg lurte på, kunne du bare forklare, for det er sånn ord alle bruker, ja, kognitive funksjoner, svekka kognitiv. Ja. Kunne du forklare hva det vi mener med kognitive funksjoner? For det kommer du helt sikkert til å snakke om etterpå. Det er et veldig godt poeng. Fordi, og jeg pleier å bruke et veldig godt eksempel på det, det er jo at vi genetisk sett, altså arvematerialet vårt, er jo veldig likens som for eksempel skimpansene. Nesten helt likens faktisk, men så er vi ganske annerledes likevel. Og hvis vi tenker etter hva det er som skiller oss fra skimpansene, så er det de kognitive funksjonene vi menneskene har. Og det er det der litt sånn høyere mentale funksjonene som gjør at vi kan tenke, resonere, planlegge og forstå konsekvensene av ting vi gjør. Og hvis vi setter litt mer spesifikt da, for å på en måte si litt mer konkret hva det dreier seg om, så er det jo for eksempel hukommelse, både arbeidsminnevannet vårt som vi bruker hele tiden, og langtidshukommelsen. Det er evnen til å planlegge, til å organisere, regneferdigheter for eksempel. Ikke sånn avansert statistikk, men den her hverdagsmatematikken vi bruker, som å beregne hva vi skal handle hver dag, og hvor lang tid vi bruker for å komme til A til Å. Og så er, vi ganske unike i de her motoriske funksjonene våre, for vi gjør veldig mye spesifikt med kroppen. Bare det å kle på oss, for eksempel, som vi er inne på, eller som ungene skal lære seg veldig tidlig. Kjøre bil, sykle, skrive, holde på PC, holde på iPhone. Alt det her er jo veldig komplekse, kroppslige ting også. Og alle de her tingene er jo egentlig en sånn kognitiv funksjon, er egentlig en sånn sekkebegrep, alt det her. Og vi er jo litt heldige, for som regel så tar vi jo alle kognitive funksjonene våre helt for gitt. Mm. Fordi så lenge det fungerer, så tenker vi egentlig ikke på at vi har dem. Og så er det dessverre sånn at i visse situasjoner så havner vi der at ikke de kognitive funksjonene våre ikke fungerer optimalt med lenger. Og da, hvis man får en svikt i en eller flere av de her kognitive funksjonene,
så sier vi at man har en mild kognitiv svikt. Altså at man har en liten svikt, men man klarer seg selv i hverdagen, og man trenger ikke hjelp av andre. Og det betyr at det kan være hukommelse, men det kan også være å utføre praktiske ting. Absolutt. Det behøver ikke være hukommelse. Nei, absolutt ikke. Nei. Så det veldig mange andre kognitive domener som vi sier som kan rammes. Mm. Det jo automatisk husken vi tenker på. men det veldig mange av de andre kognitive funksjonene som egentlig kanskje minst like viktige, og som kan svikte først. Så det Audrey snakker om at du kan trene opp hos babyen, og det den babyen har enormt potensiale for, det det du snakker om at begynner å svekkes. Nemlig, for nå vi litt I andre spektret, dessverre. Ja. Og jeg pleier også å skille en mild kognitiv svikt fra demens, for jeg litt glad å prøve å forklare det her demensbegrepet også. For jeg ikke egentlig så glad I det ordet. Nei, for folk sier jo ofte at du senil. Ja. Da mener de det som vi tenker på som demens, kanskje, men det ikke så enkelt heller. Nei, fordi demens, det jo egentlig et sånt svært sekkebegrep. Fordi det over 60 ulike sykdommer som kan gi demens. Ok. Og demens betyr rett og slett at du har en kognitiv svikt som såpass uttalt, at du ikke klarer deg selv I hverdagen lenger. Altså du må ha hjelp til å gjøre vanlige dagligdagse ting. Så når jeg leser I en sykejournal eller noen forteller meg at men han eller hun dement, så skjønner jeg jo at de har en kognitiv svikt og hvor alvorlig den men jeg aner jo ikke hvilken sykdom de har. Nei. Nei. Og det litt sånn viktig for meg, for jeg veldig opptatt av den underliggende sykdommen, og ikke det der sekkedemensbegrepet. Mm. For det blir så uspesifikt da. For det så mange ulike tilstander. Fordi at det forskjellige sykdommer som har forskjellige årsaker, forebygges forskjellige og behandles forskjellige. Nemlig, Men det du sier at når noen dement, så det ett eller annet, eller flere ting av disse kognitive funksjonene som ikke fungerer. Det kan være hukommelse, men behøver ikke være det. Nei. Kan være praktiske ting også. Ja. Knepp igjen skjorta. Og... Absolutt, det kan være planlegging, det kan være resonering, det kan være matematikken. Mm. Det kan egentlig være hva som helst. Ja. Og det jo også litt viktig innenfor Alzheimers sykdom som jeg jobber med. Da. Ja. Og det jo det jeg jobber med mest og også driver med forskning innenfor. Og det jo, Alzheimers sykdom jo et stort spekter, som vi sier. Fordi vi vet jo at sykdommen starter jo 15-20 år før man merker sitt første symptom. Litt skummelt, kanskje. Veldig skummelt, ja. men samtidig, og så kommer man over I en sånn mild kognitiv siktfase, hvor man merker at et eller annet ikke fungerer. Og da, ved Alzheimers sykdom, så det jo som regel hukommelse, altså kortet hukommelse, eller romretning, altså evnen til å navigere som rammes først. Det at man går seg bort. Nemlig, at man ikke finner tilbake til der man var, for eksempel. Eller hvis man på en ny plass, så blir det plutselig vanskelig å orientere seg geografisk. Og så vil jo etter hvert sykdommen progredere, og så vil man jo etter hvert komme til demensfasen. Men de aller fleste som jeg treffer, og som får en Alzheimer-diagnose av meg, jo ikke dement. Nei. Nei. Så man kan jo fint ha Alzheimers sykdom uten å være dement. Ja. Ja. Fordi man I en tidlig fase av sykdommen. Hvorfor har de oppdaget at de har en sykdom overhovedet da? Nei, det grunnen til at de kommer I utgangspunktet til meg da, eller andre som jobber med, det jo nettopp fordi at det jo en liten svikt der. Så man merker jo, spesielt hvis man litt yngre eller I full jobb og har en hverdag som veldig krevende, så det som jeg sa at vi veldig bortskjemt når alle de kognitive funksjonene fungerer. Ja. Men med en gang noen av dem ikke gjør jobben sin skikkelig, så blir det ganske synlig. Mm. Og da kommer jo den bekymringen. Og det mer enn å bare glemme. For alle glemmer. Det gjør vi hele tiden. Men det når den glemsomheten eller den hukommelsesvikten blir såpass uttatt at du begynner å få problemer med å organisere deg på samme måte som før. Mm. Og da kommer man jo ofte til utredning hos noen som jobber med dette. Da. Men du ikke dement, for du klarer jo å være hjemme og dra på butikken og handle og klare deg, ikke sant? Og det jo litt viktig å være klar over. Mm. Men du, Gerøl, kan jeg spørre, hvordan finner dere ut, hvordan tester dere de forskjellige kognitive I praksis? Ja, og det et godt spørsmål, Steiner, for det finnes jo veldig mye ulike tester. Ja. Og så det viktigste at man har en godt validert test for hver domene, altså en for husk, en for språk, en for regneferdigheter. Hva er det validert, tenker jeg? Det betyr, det veldig sant. Det betyr at det en test som har vist seg å være sånn at når du har gjort det på mange forskjellige populasjoner, så har det gitt det samme resultatet. Mm. Og en test, da snakker du ikke om en blodprøve, men
eksempel Nei, om da, forskjellige sånn ja. IQ-testaktige Ja, det ikke, ja, nesten litt som å sitte på skolebenken da, at vi har en der man skal tegne en strek mellom noen bokstaver for eksempel og, så helt konkrete ting. Og det varierer litt hvilke sånn pakke med sånne type tester man bruker. Og her i Norge så varierer det litt utifra hvilket forskningsprosjekt man holder på med, rett og slett. Fordi at det nesten det som setter standard. Men det finnes jo flere gode tester, ja. Men hvis de ikke klarer å finne ut hvis de har orienteringsproblem da? Ja, altså det testen som vi bruker da ja. På orientering, det jo på romretning som vi sier. Det jo en sånn variant der du får et ark foran deg, og så det masse bokstaver der, og de spredt rundt. Eller du har masse tall, og da pleier jeg å si at det som i Donald-blar. At du skal sette en strek mellom tallene sånn, ja. I rekke for riktig rektefølge, men det blir ikke noen figur da, sånn som det i Donald-blar. Og så tar vi tida på det. Og der finnes det normer for hvor lang tid du skal bruke for noen andre på din alder, for alt dette jo matcha i forhold til prestasjon for din alder. Men for din alder, sier du. Ja. Men ja. Enn din utdanning da? Hva sa du? Enn din utdanning da, hvis du har jobbet mye med denne type ting, ja. Kan du ikke da, kan ikke du bli lurt da? Jo da, det blir vanskelig å teste meg. Ja, sant. Så da må man, når jeg kommer til den fasen, så må man finne på noe annet. Så går du lenge uoppdaget. Ja, så da må jeg gi meg noe annet å teste, for jeg har læring, ikke sant? Jeg har suttet med her i mange år, nesten hver dag. Så. Ja, du kommer til å gjøre det etter at du blitt dement. Ja, antageligvis. Ja, det sitter i langtidshukommelsen. Men hvis du, for det spørsmålet, det et poeng å finne ut av dette tidlig, eller det best å bare lukke øynene og ikke se det? Kan du gjøre noe for å bremse det hvis det har startet? Ja, og det jo egentlig det vi har eller for å snakke om. Ja. Og det jo et tema som ganske opptatt av, da. Fordi det nå viser jo mer og mer forskning at man faktisk kan gjøre noe selv. Og det noen konkrete ting man kan gjøre selv. Det jo vanskelig å sette ordentlig tall på hvor mye som kan forebygges eller bremses, men sånn rundt tall så ligger det på at rundt 30% av alle demenssykdommer kan forebygges eller utsettes hvis man fokuserer litt på de her risikofaktorene som vi faktisk kan gjøre noe med. Og det ganske da mye. Og da tenker jeg da blir jeg kjempeinteressert, ja. For det jo viktig å kunne, nemlig. Enten du har begynt å utvikle det, kunne bremse det, eller forebygge det. Ja. Og så da, det må du si noe om. Jeg skal gjøre det, og da skifter vi fokuset vekk fra demensfasen igjen, for i det øyeblikket du har blitt demens, så jo på en måte skaden på hjernen din såpass stor. Så da må vi på en måte tilbake i tid, og før man begynner å merke så mye. Så det jo gjerne midt i livet, men også gjerne hele veien senere. Så lenge du frisk, så det bra. Det også bra når man får en mild kognitiv svikt, men fokuset tidligere i livet. Og da det jo flere ting. Det første som jeg nevner jo kanskje det mest åpenbare, og det jo det kanskje det kjedeligste, og det jo det med fysisk trening. Altså det å være fysisk aktiv og trene. Fordi de aller fleste vet jo at det å trene bra for kroppen. Kanskje ikke alle elever vet at det minst like viktig for hjernen din. Og det jo signifikante forskjeller, som vi ser at hvis du trener en gruppe mennesker og ikke trener en gruppe mennesker, så ser du på sikt at de som ble trent, de har mindre risiko for å få demenssykdom. Og jeg pleier å si at du kan også trene deg til en feit hjerne, for vi vil ikke at hjernen skal bli slank. Vi neurologer vil like store, feite, fyldige hjerner, ikke sant? Med masse hjerneceller, med sprutende nettverk og som har mange signaler. Og hvis du tar bilder av hjernen til dem som trener, så vil du etter en tid også se at visse områder av hjernen faktisk blir større. Og en av de områdene jo her i tinninglappen i hippocampus, som vi litt opptatt av, vi som hjelper med Alzheimer, for det det området som regel rammes først ved sykdommen da. Og det hippocampus, det denne sjøhesten som moseren og ikke sant, nemlig. Har snakket mye om, der hukommelse og stedsans og sånn. Nemlig, litt. Akkurat, og automatisk når vi da ser at den blir større, så skjønner vi jo at den også blir mer robust for sykdom. Det andre som jeg brenner litt for, da, og det jo litt i samme gata som Audrey, det jo det her med hjerneplastisiteten, og du har jo allerede forklart litt av det, fordi at vi jo født med en hjerne med masse muligheter, og du har jo sagt mye om at den største evnen hjernen har til å tilpasse seg jo første leveårene,
Og så trodde man jo før at det med hjerneplastisitet det slutta egentlig når det var 20 år. Da hadde toget gått. Ja. Ja. Så da, da hadde ikke den her hjernen noe særlig kapasitet til å endre seg noe lenger. Mm. Men det jo ikke sant, for vi har jo den evnen gjennom hele livet. Og hjerneplastisitet, det betyr jo så må du si at du, hvis hjernen blir stimulert, så blir den på en måte tvunget til å tilpasse. Og med tilpassing så betyr det jo at man må lage nye nettverk, altså nye signalbaner. Og samtidig så jo vi menneskene ganske vanedyr. Vi liker å gjøre de samme tingene hver dag. Jeg vet jo at jeg handler jo gjerne på samme dagligvarebutikk hver gang. Det veldig lettvint. Jeg går og kjøper, tar melka mi på samme plassen og smører. Og fordi det lettvint, jeg trenger ikke å tenke. Ikke sant? Mm-hmm. Vi kjører samme vei til jobben hver dag. Vi lager den samme maten. Vi har taco på fredag og tirsdag. Ja, da, vi har det. Skjønner du, vi vanedyr. Hvis vi alle i salen her hadde dratt hjem nå, for eksempel, og kommet tilbake i morgen, så hadde dere jo satt dere på akkurat samme plassene. Og det sant, og sånn vi jo. Og jeg veldig opptatt av det da, at man må ta vare på denne hjerneplastisiteten sin. Altså at man skal ikke slutte å utfordre hjernen sin, og det gjelder hele livet. Fordi at når vi gjør det her vanene våre, da, så er det som Audrey sier, at da er det bare den samme motorveien da, som går og durer på. Mm. Og med en gang du fer på en ny butikk da, og handler dagligvarene dine på en ny butikk, og du må gå og orientere deg og lete litt, eller kjøre en ny vei på jobben, eller lage ny mat, eller finne en ny oppskrift, eller reise et nytt sted, eller være nysgjerrig og gjøre nye ting, så tvinges hjernen til å lage nye stier da, og etter hvert motorveier. Og da ser jeg for meg en sånn frisk hjerne som da, som jeg sa, feit og sprute av nettverk. Mm. Og grunnen til at det viktig i min verden, for at den hjernen mye mer robust. Sånn at i det øyeblikket du får, det gjelder jo andre hjernesykdommer for så vidt, men i det øyeblikket du får ulike sykdommer som rammer kognitive funksjoner, så har du mer nettverk å spille på. Mm. Sånn at da klarer hjernen å omdirigere en del aktivitet, sånn at selv om du har en liten sykdom som starter et hjørne, så har du mer å spille på. Så da er du mer robust, og det viktig å være klar over. Og kanskje først pensjonister, for selv om jeg har sagt at vi må holde på tidlig i livet, så når du har blitt pensjonist, så er det kanskje enda lettere å falle i det vanemønstret, for mye av stimuleringen vår er jo ofte yrkesammenheng. Mm. Og når vi da går ut av jobb og blir pensjonister, så er det kanskje lett å enda lettere å havne i vanemønster. Da. Da det Men betyr det samtidig at hver gang jeg lærer noe nytt, så lages det noen nye veier? Ja, ja, ja. Ja. Mm. Det, ja. Ikke sant, Audrey? Du, ja. Ja. Selv min hjerne. Ja, ja. Alle hjerner. Ja. Så det med å ikke slutte å være nysgjerrig er kjempeviktig. Mm. Så da har du sagt fysisk aktivitet og mental aktivitet. Ja. Har du flere ting vi kan gjøre? Det andre tipset er at det som er bra for hjertet ditt, det er også bra for hjernen, og da kommer jo med en gang blodtrykk, blodsukker, røyking, overvekt, høyt kolesterol. Og det betyr jo ikke at hvis du har høyt blodtrykk, så blir du dement. Men det betyr at det er viktig i hvert fall å ha det velregulert, som vi sier, at du har en medisin som gjør at blodtrykket ditt er normalt, eller hvis du har diabetes, at du har en medisin som funker for det. Mm. Og så er jo søvn også viktig, en viktig risikofaktor, fordi søvn har jo en tendens til å bli nedprioritert i disse dager. Man skal bare, man har det travelt, skal bare gjøre ferdig, eller se den siste episoden på Netflix, eller man tar seg liksom ikke tida til å gå og legge seg og sove. Og det kan jo være psykiske lidelser som gjør at man søv dårligere også, selvfølgelig, men og man har sett at dårlig søvn over lang tid, så har studier sett at det gir en økt risiko. Og litt av mekanismen bak det, vi har jo ikke helt forstått hvordan det er, at man tenker at i søvn så foregår en form for sunn hjernevask. Mm. Altså at en del av de avfallsstoffene som har bygd seg opp i hjernen din når du er våken, setter du på oppvaskmaskinen på når du går og legger deg og søv. Og hvis du ikke prioriterer søvn nok, så får du ikke vaske over nok da. Nei, så det er en restitusjon på natten når du søver. Ja. Er det reverserbart hvis du en lang periode har jobbet mye og hatt små barn og så videre og sover alt for lite? Er skaden gjort da? Nei, det er reverserbart. Og det var akkurat det med småbarnsperioden, for her er det snakk om lengre perioder, ikke sant? Så biologisk sett så søver jo alle dårlig når vi har små unger, sånn er det jo bare. Og der er jo og det går bra, vi blir ikke dement. Ja, biologien er med oss. Ja. Så de studiene som er mer på at man har kronisk dårlig søvn, altså søv dårlig over mange år, ikke sant? At man har
Så alle sover jo dårlig i ulike faser av livet, men det mer det her kroniske, dårlige, altså langvarige, dårlige søvn. Mm. Men nå har vi så en situasjon der ungdommen er på telefon og gaming, og beviselig søv Nemlig. Mindre enn de gjorde før. Ja. Så vi foretar et eksperiment nå med ungdommen vår. Ja. Og de har betydelig mindre søvnmengd. De har det. Mm. Og hva tenker vi om... Hva tenker vi om det eksperimentet? Ja, ikke sant? Og dårlig søvn gir jo også økt risiko. Alle som har sovet dårlig vet jo med en gang at du blir dårlig humør. Mm. Litt tung til sinns, og du får jo dårligere konsentrasjon. Og det henger jo mye sammen med psykiske lidelser også. Så det er klart at... Men gamle folk klager jo ofte over at de ikke får sove og ikke trenger mer søvn. Ja. De våkner klokka 5 om morgenen. Og der er det litt med biologien da. For søvnmønstre er jo ofte laget sånn at dess eldre du blir, dess mindre fysiologisk søvn trenger du. Altså det at gamle søv mindre og våkne utvilt tidligere, det greit, det de trenger ikke stresse med det. Nei, takk. Ja. det enda flere ting vi kan gjøre? Vi skal trene fysisk, vi skal trene psykisk, vi skal alt som Steinar sa i forhold til folkehelse og hjertekar, og nok søvn. Ja, vær sosial. Ja, det var det samme som gjorde bra. Mm-hmm. Det er en studie da, faktisk som viser da, at de som skårer høyt på ABC, altså folk som aktive, som sosiale og som holder på med ting, de klarer seg kognitivt bedre. Ja. Det er faktisk studier som viser det. Mm. Og årsakssammenheng, men det er jo litt kanskje med hjerneplastisitet nå, tenker jeg, at hvis du ikke er sosial og sitter hjemme i godstolen og ikke deltar og interagerer med andre, så får du ikke den stimuleringen heller. Mm. Og så er det jo mange andre ting, men depresjon er jo også en forebygge eller unngå depresjon, spesielt midt i livet. Men da er det et poeng at hvis folk er deprimert, så er det lurt å få behandling. Nemlig. For det er usunt å gå og være deprimert. Nemlig. Det er det du sier. Det er det jeg sier. Og der er det litt sånn vanskelig å vite egentlig hva mekanismen og årsakssammenhengen er på det, men det har noe vist seg. Så akkurat det samme som blodtrykket, så er det viktig at hvis du har en depresjon, så er det viktig at du... eller får behandling for det. Ja. Mm. Og det er vel kanskje det viktigste punktet, antar jeg. Det kjempebra. Flere. Det er kanskje dem som er artigst. ja, nei, men det er viktig. Det er interessant der, fordi at da jeg begynte å studere medisin i 1989, så var jo Hunt og Tromsundersøkelsen og disse undersøkelsene, alt dreide seg om hjertekarsykdom. Ja. Men nå dreier det seg om psykisk helse og demens, og vi er på en måte kommet til hjern. Ja. Mm. Og det er viktig. Men det er en ting som jeg tenker, at her blir vi født med noe potensiale, og så har vi foreldre som enten stimulerer oss eller ikke, og så har vi forskjellige ting senere i livet, og noen har ressurser til å leve sunt og sove nok og trene og spise sunt, og noen har det ikke. Så det blir jo veldig forskjell på de som har et godt utgangspunkt og ikke. Er ikke det veldig urettferdig? Ja, det er ikke noe hyggelig å tenke på i hele tatt. Nei. Men det er klart at da er det snakk om hvilket samfunn vi vil ha, vi vil utvikle. Da. Og det viser seg jo gang på gang at det å understøtte familier, både sosialt og økonomisk, er veldig viktig. Da. Mm. Så altså, vi som hjelper folk som har psykisk lidelse, som har økonomiske problemer, det er jo ingenting som er så stressende som har økonomiske problemer. Altså. Mm. Og hvis du da samtidig har det unge som skal ta vare på. Mm. Mm. Så jeg synes jo det er kjempetrist det som har skjedd nå med at arbeidsavklaringspengeordningen har blitt endret sånn at mange flere har kommet på sosialstønad og har innmari dårlig råd. Mm. Ja, og har mer stress og usikkerhet. Mm. Mm. Ja. De politiske forholdene har store konsekvenser for enkeltindividene, som igjen har konsekvenser for det for alle sammen. Mm. Mm. Men sånn, til slutt nå, så tenker jeg at, var det du som sa at 30%? Mm. Ja. Det er jo ikke alle, for jeg tenker at noen har jo krabba sent, og begynt å gå sent, og prata sent, og så videre, men kan jeg likevel for eksempel bli professor eller noe sånt? Vi har sånne case. Sånn at det kan jo gå bra selv om du ikke blir kjempestimulert til det. For det er noe mer her, det er noe med gener og tilfeldigheter. Jeg tenker at hvis vi bare snakker om at
hvis folk blir syke, så det for at de hadde foreldre som trente dem for dårlig, og de har drevet for lite, de har spist for usunt som unge voksne, og brukt datamaskinen for mye, og så har de ikke trent noe fysisk og psykisk. Så det deres egen feil. Vi kommer jo litt dit da, når vi sier at hvis du bare tenker riktig og trener noe og så videre, så blir du ikke syk. Ja, nei, jeg tenker at det et kjempegodt poeng, for jeg sier jo 30% er fortsatt 70 igjen. Ja, ikke sant. Og veldig mye av dette ligger jo i genene våre, så arvestoffet, og vi velger ikke hvem som mor og far. Nei. Nei, det har vi aldri gjort noe med. Og det jo veldig mye i forhold til utvikling av kognitiv sikt, også, som vi ikke vet, ikke sant? Og til syvende og sist så kommer vi jo litt til det her med flaks og uflaks, som det gjelder med mye sykdommer i livet. Og det selvfølgelig sånn at dem som har gjort alt riktig likevel, så det betyr ikke som du sier at selv om man utvikler en kognitiv sikt så har man gjort noe feil. Nei. Nei, så man kan likevel ha gjort alt riktig men likevel få det. Det bare at du, hvis du har litt fokus på det så kan du i hvert fall komme litt på riktig side av statistikken da, hvis du skal si det, eller øke sjansen din for at du kommer på riktig side av statistikken. Ja. Ja, altså mye forskning jo gruppebasert, ikke sant? Ikke sant. Så vi ser på grupper som gjør det og grupper som gjør det, ikke sant? Men inni den gruppen så gjør mange enkeltindivid. Absolutt. Så det viktig å ikke altså hvis man får høre at det var ikke du lurt eller sånt, å tenke at det gjelder jo nødvendigvis ikke meg som person. Nei, for at det så vi har alt for lett å overføre grupperesultat til individresultat. Og det kan lett bli moralisering av det. Nettopp, det kan jo bli moralisering. Og så er det der å finne en balansegang, for det klart man skal gjøre masse riktig og trene masse og øve masse og bare spise sunt og sånn. Men hvis du bare skal gjøre det, da har du ikke så mye gøy i livet. Nei. Du må finne en balansegang og ta noen sjanser, må du ikke det? Absolutt. Du må gi litt faen. Ja, det faktisk kjempeviktig. Skal vi si at det var avslutning? Ja, men også, jeg må si at hvis jeg får meg en øl og en potetgulle, så er livet verdt å leve. Det er egentlig det beste mantra i livet. Å gi mer faen. Ja, det Jeg synes vi avslutter der. Skal vi si det, Audrey? Ja. Tusen takk. Jeg synes det var kjempeartig å høre på dere. Takk for noe.